AquaStream er et kraftig vannforbedringssystem for åpne merder som er utviklet i lag med oppdrettere. Målsetningene har vært sammen å lage et optimalisert mermiljø og først og fremst oksygen, men også temperatur, sommer og vinter, og lage gode strømningsforhold innenfor luseskjørtet. Det blir færre lusebehandlinger, mindre sykdom, lavere dødelighet, raskere vekst og bedre fiskekvalitet. Hjertet i AquaStreamen er en 2 meter stamsetter, som pumper vann opp gjennom en dukttunnel, ut gjennom et dysetårn, og sånn kan vi kontrollert skifte ut alt vannet innenfor luseskjørtet på 1 time. Og om du kan ha lengre tid med barriere mot lus, så blir det færre avlusinger, du får lavere dødelighet og bedre vekst.